Vær så god! Musikka Jogos Violet Road le musikka video Baddim Filmkamp Namasers Baddim Seien Målselvan Tromsø. Rein film vittno daka le bota digi ja musikka video Baddim le vasi annan plus prosjeftas gonno musikkara bota akten filma daki ja bota di akti sers bota så. Gjorde dam aktivoden i norra filmar Victor Enoksen gode be seg Violet Roden akten paragat gå sitja så ideei hvor jeg mås at legoin. I sjalki Victor så filma barko veke paragin gode gein og stoi med filmen. Varsågod! Vokalista Ollo Dodalers. Jeg gleder meg veldig, veldig til resultatet her, og det er bare så artig å jobbe med så veldig flinke folk. Musikka, video, Almodova, og da gikk Manon, Gokdoa, Loggenen, Gjelje. Ingenting under kontroll, full panikk. Ja.